I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry... Alfred? Alfred? Hallo? Hallo? Makan! Nei, er du stein gæren? Jeg tør jo ikke det. Da hadde jeg jo mistet all pelsen. Husker du den gangen du søkte jobb hos julenissen for å dra sten? Ikke minn meg på det. Jeg visste vel ikke da at den nissen bare ville ha regnestyr. Du må snikke bort av julenissen. Thank you.